Da er dagen kommet. Det er onsdag 2. januar, og jeg skal på time til sykepleier. Jeg skal være der om en time. Så jeg må snart begynne å hive meg rundt og komme av gårde. Så dagen her blir veldig spesiell. Jeg sto akkurat opp. Jeg sto opp 11:45, da. Og nå er klokka snart 12:30. Om en time så starter dagen. Så får vi se hvordan det går. Jeg vil bare si tusen hjertelig takk til alle lykkeønskninger og fine ord og tilbakemeldinger på det som jeg har oppnådd. Jeg glemte jo av å si til dere at jeg hadde vært på vekta i dag. Tilsammen så har jeg gått ned 3,3 kilo siden romjula. Og så har jeg gått ned 1,5 kilo siden hva jeg var før jul. Så jeg har gått ned. Så jeg kunne ikke forstå noe annet enn at det skal bli. Da blir det ikke, så blir jeg så jækla skuffet. Vi får bare krysse fingrene og håpe på det beste. Nei, nå skal jeg klappe på meg. Søkt inn. Ikke i det hele tatt. Selv om jeg har gått ned, så har jeg noe kravet. Nå må jeg ned for å være sikker. For at differensen på vekta mi hjemme og her er så... Så må jeg ned kanskje 1,5 til. Jeg er kjempeskuffet. Jeg er kjempelei meg. Og vet at det var mange som sammen med meg håpet på at i dag skulle være min dag. Jeg tar resten senere. Da jeg kom hjem. Den dagen her ble ikke sånn som jeg hadde håpet at den skulle bli. Sånne dager vil vel komme, regner jeg med. Og sånne dager har det jo kommet nå da, i mange år. Så i dag så er jeg litt... Jeg er egentlig trist. Jeg skal ikke si at jeg er litt trist en gang, for at jeg er faktisk jævlig trist. Jeg hadde lagt opp så mye til at den dagen her skulle gå... Sånn som jeg ville at den skulle gå. Men det holdt ikke. Og grunnen til det er jo at den vekta som jeg har hjem, det er den jeg går ut ifra, det er den jeg informerer om når jeg kommer på sånne timer som til sykepleieren og sånn, og til kirurg og sånn. Men det er jo ikke den vekta de går ut ifra, selvfølgelig ikke. Og det vet jeg innerst inne også. Men jeg har liksom likevel alltid dokumentert det, og tatt bilder av vekta, og sendt rundt for å vise det som jeg har oppnådd, da. I dag så fikk jeg jo høre det at den differensen som vekta hjem her og vekta på sykehuset er, den er på 1 kilo. Nesten 1,5. Så, ja, den er på 1,5 kilo, ja. For når jeg ved meg i morgen, så var jeg 135,5. Når jeg er på sykehuset, så ved jeg 135,4. Nei, 136,4. Ifølge sykehuset, ifølge dem, så må jeg gå ned til å være 134,5.
på deres vekt. Så det vil si at jeg må gå ned 2 kilo til. Og jeg tror ikke jeg har noen tårer igjen. Jeg griner oss akkurat nå, for jeg grin som en gris på kontoret til sykepleieren. Og jeg var så fortvilet, og hun skjønte fortvilelsen. Hun forstod fortvilelsen min. Og hun sa, men du har vært så flink nå, og du klarer å være flink de neste 2,5 ukene, da. Du klarer det. Og fanen i meg klikker jo, og så sier jeg jo til meg selv at ja, det skal jeg klare. Og det skal jeg. Jeg skal klare det. Det er ikke noe tvil om det. Men det suger så jæklig, for nå så blir jeg så, nå blir jeg så mye styr. For det vet dere ikke alle sammen, men jeg driver og tar barnehagelærerutdanningen på deltid. Det som krasjer nå er at det er 2 operasjonsuker jeg kan bli søkt inn på. Og så at de blir mest sannsynlig ikke fylt opp heller, så det er stor sjanse for meg å få en av de ukene. Og det er uke 7 som er i februar, og det er uke 9 som er vel siste uka på februar, tror jeg. Uansett, uke 7, uke 9. Uke 7, det er skoleuke. Det er samlingsuke der jeg må ha 80% oppmøte for å få tatt eksamen. Selvfølgelig, jeg får jo leggeerklæring og gyldig fravær og alt det der. Og jeg er sikker på at med litt organisering så får jeg det jo godkjent. Det skal jo ikke være noe problem det. Men hvis jeg er så uheldig og får... Uheldig. Og for operasjon i uke 9, så må jeg velge. For i uke 10, mandagen i uke 10, så begynner praksisperioden min i studiet mitt. Og jeg må være sykemeldt i minst en måned etter den operasjonen her. For å lære meg å spise på nytt igjen, for å lære meg å leve med det her. Så jeg må... Jeg klør sånn. Jeg er så stresset nå. Jeg er ikke stresset, men... det er så mye styr. Jeg må... Hvis det blir sånn at jeg får tilbudet om å opereres i uke 9, så må jeg velge om jeg skal opereres, eller om jeg skal ferdig praksis. Og så blir jeg operert i uke 7, så har jeg 3 uker til jeg starter i praksis. Og så er det muligheter for å få kanskje 1 uke utsattelse, eller noen dager utsattelse da, av praksisperioden, og så forskyve det. Så jeg har noen valg, jeg har noen veldig vanskelige valg foran meg, kjenner jeg. Og mye organisering i form av... Send mail til praksiskontoret, ring dem, snakk med dem, få dem til å forstå, få dem fortelle liksom alt det jeg skal gjennom nå, og høre hva de mener. For det her er jo så, altså, den operasjonen her er så viktig for fremtiden min, når jeg skal bli barnehagelærer. Men for at jeg skal få bli det, så må jeg jo også ha oppmøte. Jeg må være der, jeg må, i praksis er det 100% oppmøte. Sånn. Nei, så det er litt av en prosess, gutt. Jeg skal sette meg ned nå etterpå og sende e-poster til praksiskontoret og så videre. Men jeg ble ikke søkt inn på operasjonen i dag. Forhåpentligvis så blir jeg det på neste kontroll, som er den 21. januar. Det er om 2,5 uker. Og da bør jeg helst ha gått ned. Jeg bør helst ha gått ned et par kilo det innen da. 1,5-2 kilo, cirka. Nei. Jeg har fortsatt veldig stor tro på at 2019 skal være mitt år. Men det startet litt brått på nå, synes jeg. Men jeg prøver å ikke la det spise meg opp, fordi en positiv ting
Ja, og til morgen så skal jeg kjøpe meg nytt kamera. Dere får se senere hvordan kamera det blir. Det blir spennende. Jeg runder av vloggen her nå, for jeg orker ikke mer gjøre det. Jeg er så tom og... Ja, nei, jeg runder av her nå. Så, happy new year! Og så snakkes vi snart igjen.